Språket blir så viktig fordi at folks forståelse av hva som skjer, eller hva som kan komme til å skje, veldig nært knyttet til hvordan det hele blir fremstilt. Og kanskje særlig sånn for klimaet er jo noe som vi hverken kan se eller høre. Til stor forskjell fra været, som vi kan se, vi kan godt høre det, og vi kan til og med ta på det. Sånn sett så det gjennom språket at vi får kunnskap om klimaet. Når det gjelder klimaendringer, menneskeskapte klimaendringer, så jo de usynlige. Og CO2, det en gass uten farge, uten lukt, og den også helt ufarlig for mennesket, sånn medisinsk sett. Så dette altså en fare som vi ikke ser. Og hvordan skal vi da forholde oss til denne fare? Så dette en kjempeutfordring vi har. I tillegg så det slik at klimaendringene, de kommer over tid. Det, og vi har på, når vi snakker om variasjoner i været, så snakker vi om variasjoner fra dag til dag og uke til uke og fra år til år. Nå snakker vi om noe som endrer seg over flere tiår kanskje. Så det også veldig vanskelig å forholde seg til. Og så det slik at det lettest for oss å forstå det som skjer rundt oss, helt i nærheten. Står bryggen i Bergen under vann, og vi går med havet til knes, så forstår vi at vi har et problem. Og da har vi en nærhet til problemet. Når det gjelder klima, så det gjerne slik at det noe som skjer langt borte. Og da blir problemet med en gang mye mindre dramatisk, og vi forstår ikke konsekvensene av det som skjer. The language of climate change is the language of politics, it's the language of ethics, it's the language of religion, it's the language of argument, it's the language of hope, it's the language of fear. Various cultural entrepreneurs have come along and represented climate change in visual forms, or in poetry, or in dramas, or in novels. So the way climate change is communicated in the public sphere is now almost unlimited. It's an idea that is everywhere, and therefore it's talked about using all the different forms, linguistic forms and tropes that humans use to communicate with each other. So one very good example of how different cultures and different peoples establish meaning around climate change would be the case of some of the Pacific Island cultures. So for example, quite recently a new performance, a stage performance, was constructed called Moana, The Rising of the Sea, and it gave a very rich account of what climate change means to this particular cultural group, which would be very different from Norwegians in Bergen. Jeg tror at språkets rolle i klimadebatten ganske viktig, fordi at språk har jo med hvordan vi oppfatter ting, og hvis man bruker for eksempel mye kanskje, det sannsynligvis og sånne ting, så blir det jo underbevisstheten, så oppfatter man jo det som at det er noe som er usikkert og kanskje ikke så veldig viktig da. Og så tror jeg også det et problem at det veldig mye kompliserte ord og fagbegrep og sånne ting som blir brukt i klimadebatten, så gjør at man faller av og tenker at det blir for teknisk, og at man ikke klarer å relatere seg til det da, for man skjønner ikke egentlig hva det dreier seg om. I LINGCLIM-prosjektet så studerer vi jo både hvordan klimaspørsmålet blir fremstilt, og hvordan det blir tolket, og eventuelt hvordan det påvirker. Vi studerer mange slags data, tekster og tale både fra den vitenskapelige delen, fra politikk, fra media, fra organisasjoner, fra sosiale medier, som blogger og så videre. Men fordi at dette klimaspørsmålet så sammensatt, det så komplekst, så har vi funnet ut at vi må samarbeide med andre fag, for å få svar på alle de spørsmålene vi ønsker å stille. Så vi har fått et tverrfaglig samarbeid med forskere fra klimavitenskap, fra statsvitenskap, fra psykologi og fra datavitenskap. Og sånn sett, det som det fine med det, at da kan vi bruke nye metoder, og ikke minst kan vi kombinere forskjellige metoder, og slik komme fram til helt ny kunnskap. When thinking about communicating climate change, it's also important to draw attention to the importance of metaphor, I think. And again, we can't really
communicate as humans, I don't think, effectively without using metaphor in lots of different ways. And so if you think about climate communication, lots of different metaphors come into play. But metaphors are never neutral. They always have effects, and they also steer people's thinking in particular ways. So if one hears politicians, as one does, talk about the war on climate change, then immediately you start thinking about other wars that politicians have led, many of which may not have been very successful. Det er ikke noe rart at det sprikende oppfatninger her. Dette jo et tema som griper sterkt inn I samfunnet på alle måter og spenner over det hele det politiske register. Så her må man forvente mange oppfatninger. Det som veldig interessant og også utfordrende da, når vi studerer språk, jo at ord gjerne mangetydige. Og sammensetninger av ulike ord kan gi grunnlag for mange ulike tolkninger og assosiasjoner. For å gjøre klimapolitikken og gjøre løsningene forståelige, så det viktig å bruke et språk som har bilder, som gjør at man kan identifisere seg med det og forstå hva det handler om. Jeg har ikke lyst til å snakke til folk, jeg har lyst til å snakke med folk. Og da det viktig til å skape en del språkbilder som gjenkjennelige. For eksempel så kan jeg jo snakke om atmosfære og at innholdet av karbondioksid, CO2 økt I atmosfæren. Og forklare det veldig fysisk og veldig teknisk. Men jeg synes det mer spennende å skape et bilde av der vi skjønner det at vi lever I et lufthav. Et lufthav som omgir jorden, som ikke har noen grenser, og som vi alle med på å påvirke, på godt og ondt. Ordene selvfølgelig viktige, men det ikke ordene alene som influerer. Det mye annet som kommer I tillegg. Vel så viktig for innflytelse, for påvirkning og så videre, hvem som sier hva, hvor og I hvilken sammenheng. Tekstforskning har vist at for eksempel klimaproblematikken kan presenteres fra mange forskjellige vinkler eller I mange forskjellige sammenhenger. Og dette kaller vi gjerne framing på engelsk, og innramming kan vi bruke på norsk. I min egen forskning på innramming fra et lingvistisk ståsted, så har jeg sett på hvordan britiske aviser framstiller en og samme sak, kanskje på litt forskjellige måter. En sånn sak har vært FNs klimapanel sin siste omfattende rapport om tilstanden for klimaet. Dette var en rapport som ble offentliggjort I 2013. Climate scientists insist global warming hasn't stopped, it's just on a break, as they prepare to release report designed to salvage their reputation. Og det vi ser her at de setter budskapet inn I en vitenskapelig usikkerhetsramme, og I tillegg så prøver de vel kanskje å skap usikkerhet rundt troverdigheten til klimaforskerne. Dette med sannsynlighet veldig vanskelig å kommunisere. Og det også slik at når vi hører, folk flest hører, om usikkerhet, så tenker man på at ja, da det ingen sikkerhet. Så her det veldig viktig å skille mellom usikkerhet og dette at det ikke sikkerhet. FNs klimapanel de har prøvd å gruppere dette nok så strengt statistisk. Så på toppen så sier de nærmest sannsynlig. Og så kommer det da ulike grupperinger nedover. Ekstremt sannsynlig, sannsynlig, mer sannsynlig enn ikke, og så videre. Og det helt umulig for folk flest dels å forstå hva som ligger I disse begrepene og bruke de slik som forskningen gjør. Så vi må forenkle. Det helt nødvendig å forenkle. Og da vil jeg si at det kanskje det bedre problemstilling å si hva forskerne trygge på? Hva blir diskutert? Klimadebatten preget av forsøket på å oppnå en definisjonsmakt, og I den sammenheng benyttes mye hersketeknikk. Og den preget av å overbevise legfolk. Den dreier seg altså ikke om årsakene til klimavariasjonene. Den dreier seg om
effekter som legfolk forstår mye lettere enn de grunnleggende årsakene. Det jeg ønsker meg en vitenskapelig, saklig klimadebatt med en fremstilling for legfolk basert på forståelig språkbruk. Vi hadde veldig lyst til å finne ut hva ungdom mente om klimaendringer. Så vi gikk inn på et samarbeid sammen med flere lærere i videregående skole om å få bruke elevene deres som forskningsobjekt. Og så lagde vi et opplegg med en spørreundersøkelse og et, jeg vil nesten kalle det et undervisningsopplegg, der vi fortalte litt om hva har språk med klima å gjøre. Og så ble det en ganske stor undersøkelse. Vi fikk over 200 elever som fortalte oss om hva de mente om klimaendringer. Vi spurte de om hva de forbinder med ordet klimaendringer, og rett og slett ba de nevne noen ord de forbandt med når de hørte det. Og da nevnte de veldig mange væruttrykk, som issmelting, ekstrem nedbør og sånne ting. Men vi fant også veldig mange subjektive, verdiladde uttrykk, som død, ødeleggelse. Og det er jo tydelig det at det er veldig mange forskjellige assosiasjoner med klimaendringer som begrep. Så den globale oppvarmingen er jo mer et fokus på hva som faktisk skjer, mens klimaforandringer er liksom generelt. Samtidig så er det jo også ekstremværet kommer jo mer under klima. Det går på, kan gå litt sånn indirekte også med på resultatet av den globale oppvarmingen. Så det vi har gjort her er at vi spør folk rett ut, skriv ned hva du tenker når du leser eller hører ordet klimaendringer. Og så får de da et åpent felt som de da kan skrive inn hva de vil om, og da assosiere med klima. Jeg synes det veldig spennende med den kvantitative tekstanalysen som vi kan gjennomføre med medborgerne der, for da får vi veldig mye tekst som kommer mer eller mindre rett fra folket. Og så bruker vi helt nye metoder som utviklet for å analysere disse tekstbitene vi får. Da. Og det er klart at du kan ikke bare kjøre det inn i en maskin og så sette to streker under svaret. Vi må jo fremdeles lese gjennom svarene og ordene og evnene og eksempler på hva folk har sagt. Men det gir en veldig god pekepinne, og det er veldig, veldig, veldig nyttig verktøy, denne her analysen. Å se hva som faktisk, hva folk tenker på når det gjelder klima. For klima, det er jo et saksfelt som har veldig mange aspekter. Det handler jo om fysikk, det handler om samfunn, det handler om penger, det handler om moral. Og hvilke av disse tingene folk fremhever er veldig spennende. Og hvem det er som fremhever forskjellige ting. Jeg tror at klima vekker veldig mye følelser, fordi det er noe som angår oss, fordi det handler jo om fremtiden vår og fremtiden til jorden vår som vi jo skal bo på. Og fordi det blir jo tatt mye opp i mediene. Vi ser jo for eksempel veldig mye filmer fra sånn steder der skjedde forferdelige naturkatastrofer som er på grunn av klimaendringene. Og det vil jo selvfølgelig vekke følelser hos folk. Jeg tror at det er mange som blir motløse fordi at det virker så stort, det virker så uhåndgripelig, og hvordan skal vi egentlig klare å gjøre noe med det når på en måte politikerne og forskere og alle som bestemmer i verden ikke klarer å få sette ut en klar retning og bli enige om hva vi egentlig bør gjøre med det da, og da tenker man at vi selv kan i hvert fall ikke gjøre noe. Og så håper jeg egentlig at flere blir litt sinne når vi ser på hvordan verden vår blir ødelagt, bare fordi folk tenker profitt og ikke fremtid. Emotions are very rich experiences, and each emotion has a meaning. It tells us something about how a person views and interprets a situation. So for example, think of two people. One is angry, experiences anger with respect to climate change, and the other person is sad. We can immediately tell that these two people view climate change in very different ways. If you are angry, anger is an emotion that points towards somebody else. Anger is a very activating emotion. You want to do something if you are angry.
We have results from the Norwegian citizen panel, where we asked for a number of emotions, how intensely people experience these emotions with respect to climate change. And very interestingly, and in contrast to other countries, Norwegians judged positive emotions as most intense. So one of the most intense emotions was hope. And that's, of course, a very optimistic aspect. Et viktig spørsmål for oss er jo hva de unge tenker om fremtiden med klimaendringer. Det er jo de som skal leve med de endringene som vil skje. Så vi stilte dem et spørsmål der vi viste de visuelle bilder, tegninger, av en ødelagt fremtid, av en teknofikset fremtid og av en grønn tilbake til fortiden nesten fremtid. Og så spurte de hvilken av disse er mest sannsynlig, og hvilken som er mest motiverende. Og så fant vi det at de tror faktisk at teknologien vil ordne veldig mye. De har veldig tro på teknologien, og de har veldig håp om at teknologien vil fikse de utfordringene vi står overfor med klimaendringer. Samtidig så er det en god del som ser for seg mye ødeleggelse i fremtiden. Så det er en slags dualisme da, mellom ødeleggelse og det nyoppbygde, fornybare samfunnet. Det er slik at i politiske narrativer generelt og i klimanarrativer så har man en tendens til å se helter, skurker og ofre på grunn av det som står på spill, og at det er snakk om menneskeliv veldig ofte, økonomien som kan kollapse og så videre. Det er ikke alltid tilfelle, men i det store hele så ser vi dette i veldig stor grad. Norges mangeårige prioritering av klimapolitikk og vår samlede innsats både ute og hjemme gir oss troverdighet som pådriver og brobygger i det internasjonale klimaarbeidet. Det er interessant å registrere at dette er en strategi som brukes også av regjeringer i land som vi anser for å være veldig forskjellige fra oss selv. Den sørafrikanske regjeringen kom med en klimamelding til sitt parlament i 2011 i forkant av det store klimatoppmøtet i Durban i Sør-Afrika. Og der skrev de det følgende. De vil fortsette å engasjere seg meningsfullt i nåværende multilaterale forhandlinger for å styrke og bedre den internasjonale responsen på klimakrisen. Så vi ser her at gjennom verbet fortsette, så ligger en underliggende påstand i setningen om at den sørafrikanske regjeringen allerede engasjerer seg meningsfullt i nåværende multilaterale forhandlinger. Og det er for øvrig en slående likhet mellom dette eksempelet og et eksempel som man finner i Stoltenberg-regjeringens klimamelding, hvor det hevdes at det er viktig å fortsette å være aktive med nye forslag innenfor de formelle klimaforhandlingene. Så man ser her da at det er en ganske snedig retorisk grep som brukes i veldig forskjellige politiske sammenhenger i to veldig forskjellige land. Hvor stor innflytelse de ulike fortellingene og synspunktene har, det er jo veldig avhengig av folks egne verdier og interesser. Det er avhengig av deres eget kunnskapsnivå, eventuelt av politiske preferanser, eventuelt av tillit eller mangel på tillit til den som uttaler seg. Tåkeprat er jo en del av politikken, men mitt ideal som politiker er å snakke klart og forståelig, og alle politikere jeg kjenner vil det. Jeg tror jo kanskje noe av det vi opplever nå som litt tåkeprat, og er på at vi ikke helt vet hvordan skal vi gjøre dette. I et demokrati som vårt så er språk nøkkelen til å vinne debattene. Det er den som best klarer å formidle sine ideer og sine synspunkter som vil få gjennomslag for sitt syn. Den krigen som skjer i markedet, den krigen som skjer på Stortinget, det er også en krig som skjer i debatten, i media, og hvor språk er viktig i våpen. Det er ganske viktig når man skriver om klima å ikke være bare negativ. Fordi at klimaendringer
kommer, og klimaendringen vil skje, og i øyeblikket vi på en særdeles dårlig kurs. Man snakker med 2-gradersmål, men vi på full fart mot et 6-graders oppvarming dette århundre. Altså med andre ord, så lenge ungene mine kan finne på å leve, og de 5 år nå. Det som viktig da, å fortelle dem om at løsningene finns der, både teknologisk, og at det skjer veldig mye positivt, men det skjer alt for sakte, og i alt for liten skala, og så fortelle dem om at de nødt til å gjøre noe med sitt liv, at de må organisere sitt liv og leve på en annen måte enn det jeg og deres besteforeldre har gjort. Det prøver jeg å lære dem, og det tror jeg alle voksne har et ansvar for å fortelle dem at du faktisk kan leve livet på en annen måte og ha et bedre liv. Det ulike oppfatninger om klima- og miljøspørsmål i det norske samfunnet, det det ingen tvil om. Samtidig så merker jeg at det en økende bevissthet og oppmerksomhet rundt klima- og miljøspørsmål, både i forskningsmiljøene, i næringslivet ikke minst, hvor mange ser muligheter i et grønt skifte. Og vi ser det også blant folk flest, der oppslutningen om for eksempel det å kjøpe elbiler og reise kollektivt og kildesortere her i Oslo stiger. Så det noen positive trender, men det vil alltid være ulike oppfatninger om dette. Jeg bruker ikke det uttrykket grønt skifte så mye selv. Jeg har ikke noe imot det, men jeg synes det litt upresist hva det betyr, og så det bærer litt sånn preget av at det skal bare skje på en måte et skifte. Jeg foretrekker å snakke mest mulig konkret om hva problemet er, altså hvordan det kan forandre ting negativt, men aller viktigst hva løsningene er. Altså at hvis vi bygger ut vindkraft og annen energi, så gjør vi noe bra. At elsykkel, hvis flere begynner med sykkel og elsykkel, så reduseres utslippene, eller at hvis vi bevarer regnskog, så gjør det. Det er helt ned på det nære konkrete nivået, synes jeg det fungerer best å snakke om klima. Akkurat nå så jeg i masterinnspurten, der jeg holder på å skrive om franske reklametekster med klima- og miljøinnhold. Så da ser jeg på språkbruken som jeg brukte. Så det vi ser det at ord spesielt assosiert med klima og miljø, da, det går igjen. Det kan være substantiv som klima, da, natur, planet, framtid for eksempel. Eller adjektiv som for eksempel grønn. Det veldig mye brukt. Økologisk, naturlig, bærekraftig. Det også vi mye brukt. Så et eksempel det kan være så mais er vær, som betyr at denne maisen er grønn. Det blir på en måte sagt for å fange leseren, for vi vet jo at maisen er gul. Men grønn det på en måte spiller på det miljøvennlige aspektet ved produktet. Omstilling, det betyr det at vi skal gjøre ting på en annen måte enn det vi gjør det i dag. Men hva vi skal gjøre og hva vi skal omstille oss til, det er gjerne mer uklart. Og når det gjelder innovasjon, så er det vel knapt noen ord som mer brukt av både politikere og medier. Nå, alle sier vi trenger mer innovasjon. Mens det som kan inspirere til muligheter, altså gripe muligheter, sjekke ting, morsomme ting, vise frem alt det fantastiske som faktisk skjer i verden akkurat i dag. Det tror jeg også vil få flere ungdommer til å få lyst til å være med. Ja, jeg tror jo helt klart at først og fremst så er jo de unge veldig viktig å få engasjert i disse spørsmålene. Og jeg tror en skal starte engasjement og dialogen rundt mulighetene. For unge i dag er veldig informert. De har tilgang på informasjon. De vet hva som skjer. Og jeg skal ikke undervurdere den informasjontilgangen de har. Men det de trenger er håp, inspirasjon og retning. Vi må tilby dem et narrativ på muligheter. Imagine a future where, yes, we have managed to mitigate climate change, but at the expense of preventing
a lot of people to have their basic needs met, or we have done so only for the very wealthy of the world. So the challenge is to have that common vision of how to get there and to try to create narratives that unify rather than divide. And I think that will be much better for having a better understanding of the challenges posed by climate change by the public. So it's not that this is a question that the scientists and the politicians need to decide. The public needs to be part of engaging in trying to come up with a shared understanding of the future and how to get there. I en sån fase vi är i idag, där vi ser många utmaningar. Vi vet i stor grad lösningen på det. Men vi blir drevet in i kortsiktighet. Politik är kortsiktig. Näringsliv blir drevet kortsiktig. Mens lösningen kräver en lite mer sån långsiktig investering, långsiktig satsning. Så är det en utmaning och därför så tror jag det också blir viktigt att vi snackar lite tydligare om visioner, om framtid, om det nya narrativet. För det är ju på något sätt det som ska hjälpa oss genom alla de andra mekanismerna som är så kortsiktiga. I would like to see a whole story being created in a completely different way where the youth are key actors of the solutions, but also key actors on deciding how to balance the risks. And we need to start really embedding in our education system from high school, ungdomsskola, videregående, and certainly in university. These issues need to be part of the intellectual formation of the younger generation. Jeg synes jo selvfølgelig det bra at ungdom har tro på at klimaendringene kan gjøre noe med, at vi kan få ny teknologi som kan gi oss mer bærekraftige måter å produsere energi på i fremtiden. Men samtidig så synes jeg at det er en litt skummel tenkemåte, fordi jeg tror at det viktigste for å få gjort noe med klimaendringene, det er at vi må handle og tenke at dette haster, og vi er nødt til å gjøre noe, vi er nødt til å omstille oss. Fordi den troen på at vi trenger ny teknologi, det er at vi kan fortsette å leve sånn som vi gjør nå, bare vi har noen ny teknologi som kan fikse det. Men at vi heller må tenke litt på hva vi kan gjøre, da. At vi ikke kan leve med dette forbruket og denne på måte, lite bærekraftige måten å leve på fremover. Det er klart det ligger muligheter her. Alle, tror jeg, ønsker ren luft, mindre støy, klima som er levelig, rent vann, god og sikker matproduksjon, det at vi tar vare på økosystemene, planter og dyr, hvor de måtte være, og så videre. Vi ønsker at vår planet, vår jord, kan gå videre til kommende generasjoner, slik som vi kjenner den.